Velkommen til Tyskland og velkommen til München. Vi har en jubilant bak oss. Neoplan Cityliner fyller 50 år, og vi skal ta dere med på en reise gjennom tiden. Hjertelig velkommen ombord i en 50 år gammel Neoplan Cityliner. Den bussen her er 20 år eldre enn meg. Jeg føler meg altså så ung og fresh når jeg sitter her fremme og kjører den bussen her, som holder seg ekstremt godt. Vi kjører nå en Neoplan Cityliner, en av de første som er bygd, og den er altså strøken så god som ny. Så hvis vi legger på litt svart-hvitt og litt flimrete bilder her nå, så tror dere nok at dette her er en reklamefilm fra 1971. Vi sitter nå og kjører en buss som er bygd i Stuttgart av en fabrikant som het Auwarter, selv om det jo er Neoplan som er merket på bussen. Det er altså en sånn fantastisk følelse å sitte bak rattet på denne bussen her. Du har ikke mulighet til å justere hverken ratt eller sete, og du sitter inn i frontruta, har ikke engang setebelte. Men vi sitter altså allikevel og kjører en buss som er så kontant i styringen og går rett fram når jeg ikke svinger på rattet. Jeg kan nesten slippe hendene fra rattet. Den ligger virkelig stabilt og stødig på veien. Vi har en buss som sies å ha rundt 240 hestekrefter, men den føles sterkere enn det. Så skal vi prøve oss på et lite girskift her også, og det er litt artig å hente giret bak, dra inn kløtsjen, og så rulle rolig og sakte ut igjen. Og det er behagelig å kjenne den kontante følelsen fra både girkasse, kløtsj og gasspedal. Og denne girkassen har 6 trinn, og hør denne deilige lyden her nå. Det er en sånn magisk følelse, og du kjenner virkelig at giret bare faller ned i posisjon. Du føler virkelig at brikkene bare faller på plass når du setter den bussen her i gir. Her fremme så har vi et veldig manuelt og mekanisk håndbrekk, og så har vi jo da denne her store girklassen, og når du sitter og kløtsjer og girer, så føles det nesten litt som at du sitter og sykler i løse lufta. Du løfter føttene på en helt annen måte, og du koordinerer dette her nesten litt som en koreografi. Her fremme så har vi et veldig enkelt og greit dashbord. Det er ikke mye å hente her. Vi har et tikkende og deilig speedometer. Du hører den der tikkingen som du husker fra gamle dager. Og så har man en turteller, man har litt temperaturmålere og det som man behøver. Det meste i bussen er originalt, men noen ting har blitt installert i senere tid. Vi har for eksempel 52 seter ombord, og de fleste setene her er omtrukket midten av 80-tallet cirka. Så alt er ikke helt originalt, men han som eier bussen forsøker å få den tilbake i så original stand som det er mulig å få den. Vi har gode speil på begge sider. Jeg har et høyt stående speil her, jeg har et høyt stående speil på høyre side, men jeg har også et speil på oversiden, sånn at jeg har enda bedre sikt til høyre om det skulle komme noe trafikk fra høyre. Det er ikke et vidvinkelspeil, men det fungerer litt på samme måte. Det eneste vi mangler er et speil som kan ta for seg fronten av bussen, men her er ikke det like stort behov, fordi vi har en så lav frontrute at her ser jeg nesten frontlykta på bussen når jeg sitter i førerposisjon. Det som hemmer sikten min er jo denne her klassiske Cityliner designløsningen, altså denne sideruteffekten som lener seg fremover. Den tar jo bort litt grann sidesynet. Utover det, veldig mye fint her fremme.
Bruker ikke bremsen, bare bruker kløtsjen aktivt, får inn giret, ruller pent gjennom svingen, og så vi tilbake igjen og kan akselerere. Dette ikke verst. Vi har jo det karakteristiske Cityliner-designen her fremme. Cityliner jo kjent for å ha denne her splitta frontruten. Vi har hovedruten her nede for sjåfør, og så har vi da det store, flotte frontrutesystemet, sånn at passasjeren kan se ut gjennom vinduet. Og ser du på en Cityliner i dag, det står jo for eksempel en der, så har den akkurat det samme frontvindusystemet. Det altså en designløsning som har vart i 50 år, og den kommer til å holde seg godt i tiden fremover også. Og her altså ruta dratt helt tilbake, så du får virkelig god oversikt. Det ikke særlig mye dødvinkler her inne, for utenom akkurat de kantene jeg nevnte, som sitter for sjåføren. For å ta litt om historien til Neoplan Cityliner, så ble den til via den enkle grunn at turister ønsket å sitte i Berlin og se over til den andre siden av Berlinmuren. Og hvordan skulle man da få til dette her? Neoplan og alle andre bussbyggere hadde ikke noen bygg som var høye nok hvis det ikke var dobbeltdekker. Man ville ha en buss som var høy nok, som ikke hadde 2 etasjer. Så det man gjorde da, man gikk til fabrikken og spurte hva kan man gjøre, så tok de altså en Neoplan Jetliner, og så bygde de opp passasjerkupeen, men lot sjåførplassen sitte der den satt, sånn at du fikk en god og oversiktlig buss, så du kunne sitte og se høyt og godt utover Berlinmuren. En veldig interessant og god historie, og dette her jo føregangshistorien til alt som heter Heidecker innenfor bussproduksjon i Europa. For den observante seer så har du kanskje lagt merke til at den bussen her har hekkdør, hvilket gir et enormt stort bagasjerom og en genial løsning for turisme. Når du skal på langtur så har du masser av plass, du kan hive inn bagasje i alle høyder og retninger, og så får du også en god utnyttelse av setekapasiteten. Her har vi altså 52 seter, og vi har et hekktoalett som nede i trappa ved hekkdøren. Og når du ser resten av interiøret, så det altså så interessant å se på hvor gode seter de hadde på den tiden. Du sitter komfortabelt, det nesten litt som å dra hjem til mormor og sette seg ned i en god gammel stressless. Og det fine farger. Du har disse gode gamle fargene så du kjenner igjen fra gamle hus og innredninger. Du har gardiner, og du har vinduer som krummer seg opp, sånn at du virkelig kan sitte og se de høye fjelltoppene fra denne bussen her. Setene regulerbare, og det også sittegruppe bak i bussen her, så dette her var jo Busset var ganske før sin tid. Dette her jo sånn demobussen i dag spekkes. Den bussen her var sånn allerede for 50 år siden. Så Neoplan har alltid hatt en passion for å lage det lille ekstra, og det jo det de fortsatt gjør i dag. For Neoplan Cityliner har bare kommet i et opplag av 8.500 busser på 50 år. Så de lager bussene med kvalitet og med en skreddersøm for kunde. De som kjøper Cityliner kjøper buss av entusiasme og av en god grunn, fordi de har fått noe som fungerer, og de vil ha det igjen. Velkommen til mitt tekniske hjørne. Det ikke hver dag vi har sjansen til å gå i dybden på en 50 år gammel buss. Jeg har lyst til å ta deg med rundt og se litt hvordan de bygde bussen for 50 år siden. Legg merke til denne her Citylineren her. Her har du linjer som faktisk går igjen den dag i dag. Du har frontvindu som delt i 2. Du har en grei inngangsdør. Den ikke den breieste vi har sett, men på den tiden så må du tenke deg at du gikk inn i bussen, satt deg der, og så satt du der resten av dagen. Så at du har ikke behov for en sånn store, breie dørløsninger. Legg merke til at guidestolen på denne bussen her egentlig like komfortabel som en passasjerstol. Den løsningen de har at du vipper stolen, hele stolen fremover mot frontvinduet, så kan du stige inn i bussen bak stolen. Lasterommet i denne bussen her jo faktisk like stort som du har i den dag i dag. Det godt med lastekapasitet. Du har lite forstyrrende elementer, og du har gode luker som åpner nesten helt opp. Legg merke til disse platene på siden her. Altså, dette jo vakkert, og det designmessig pent. Dette inspirert fra statene, hvor mange busser har denne type plater på sidene. Her den geniale løsningen som vi savner på mange turbusser og ekspressbusser den dag i dag. Hekkdør. Og legg merke til dørene. De går utover. En annen ting,
Den har hekktoalett, men ikke hekktoalett oppe sånn som vi ser på moderne busser. Den har faktisk toalett her nede i trappa. En løsning som vi gjerne skulle ha sett en dag i dag. Legg også merke til linjene på bussen. Du ser vinduene som da buer innover så du skal få god utsikt. Men også spoileren som går ut over bakvinduet. Lysene som har en strømlinjeformet utforming, det er fantastisk, det er nydelig. Det er slike ting som vi gjerne skulle ha sett også på moderne busser. Vi kan jo begynne litt lenger oppe her på bussen, der du ser bakruta, den er splittet, akkurat samme som du ser foran på den øverste delen av vinduet, som er delt i to. Her bak så har vi kraftpakken, det er en Hensel-maskin på 240 hester. Men når du kjører bussen så føles det som det er mye mer krefter. Og det er på grunn av den utnyttelsen av dreiemomentet som du i dag har på de nye dieselmotorene, hadde du allerede den gangen. Det er sånn at du utnytter kraften tidlig på turtallet, altså allerede med en 700-800 omdreininger oppover, så har du maks dreiemoment. I denne luka her så har vi det viktigste rommet for en sjåfør. På 70-80-tallet så var det ikke uvanlig at man måtte skifte en luftbelg, man måtte bytte hjul, eller viftereimer, eller andre ting langs veien på tur. Derfor så hadde man med seg et lite verksted. Her ligger det verktøyet man trenger. I tillegg så har vi en Webasto, hvor du har en ekstern dieseltank, sånn at du er sikker på at du har diesel nok til å varme både bussen og fremdrift. Det er jo ufattelig mange luker på denne bussen her, så vi har egentlig bare åpnet et lite smykke av de. Og her fremme så har du dobbelt sett med batterier, altså 24 volt systemet, og du har reservehjul. Men jeg vil også samtidig be dere legge merke til linjene på bussen, som da går fremover. Du får en følelse av at bussen er i bevegelse selv når man står stille. Dette var mitt tekniske hjørne. Nå tar vi så smeller igjen lukene, og så kjører vi noen runder til her nede i München. Når man ser på hvordan de bygde en buss for 50 år siden, så kan man trekke ganske mange likhetstrekk fram til dagens produksjoner. Vi har faktisk en vifteløsning her inne, som Neoplan har levert fram til i dag nesten. Så de har faktisk elementer i bussene på 70-tallet som faktisk har blitt levert til kunder fram til i dag. Og allerede her for 50 år siden så hadde vi seter så du kunne legge ned stolryggen på, og vi hadde altså den komforten som på en måte har satt standarden for dagens bussproduksjon. Det har vært en glede å få prøve denne bussen her, og det meste her fremme i dashpanelet er originalt. Visse knapper som har kommet inn i nyere tid, ellers er det aller meste her fremme originalt. Girkassen krenger seg gjennom hvert eneste trinn, og du sitter her som en konge og kjører en buss, så det virkelig nesten ikke vil fra deg. Tenk om man kunne laget noe sånt her den dag i dag. Selvfølgelig, det er jo for umoderne og alt dette her, men jeg er glad for at det finnes busseiere der ute som tar vare på sine vogner som dette her, og jeg synes det er en ære og en opplevelse å få lov til å sitte her og kjøre den her på banen i Tyskland her i dag. Tusen takk for at du så filmen her i dag, og om du liker det du ser, så klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses på en annen plass, i en annen buss. Ha en god dag.